Vi skal vurdere Jewel of India, en indisk perle, går for å være et av de fineste og beste indiske stedene I Frogner, og kanskje til og med Oslo. Så vi håper de har plass. Det en onsdag ettermiddag, Jello og jeg fysende og sultne og går inn for et større måltid, en såkalt feast. For en veldig sånn autentisk vibe. Vi har fått bestilt maten. Jelle kjører kylling korma, som vanlig. Jeg prøvde meg på en kylling garlic, det var det han anbefalte han duden her. Han visste veldig vanskelig å anbefale, når jeg spurte hva selger du mest av, hva anbefaler du? Så det veldig kudos når du kjenner menyen inn og ut og bare har det på refleks. Tok hun ikke 5 sek engang for å ramse opp hovedrett og den andre. Jølle begynner å sikle fordi vi sitter rett ved siden av barn. Han sleiker seg rundt munnen hvert 5. sekund og drypper ned på skjorta hans. Det rather disgusting. Jeg vurderer å bare bestille en vodka-shot eller to til den, så får den metta cravingsa. Uansett, vi venter på maten, så snakkes han kommer. Vi har ikke fått satt oss engang før maten kommer, noe som selvfølgelig digg. Det backer jeg, får maten med en gang, for når man setter seg for å spise, så man som regel sulten. Så det bare å få jobben gjort. Herregud. Jesus Christ. Sterke saker, ass. Herregud. Det en tomat. Holy fuck. Nice. Vi har fått maten. Jeg bestiller kylling garlic. Det ser ut som de bare har gått amok på de fruktene som holder på å gå på dato. Så har vi sausen. Ris. Fikk en felles bøtte med ris. Garlic, den andre, og ost den andre, den gleder jeg meg til å smake. Så har vi korma, og variasjon av sauser, hvis man vil spice opp litt. Så jeg kjører en litt uorthodox. Det første jeg smaker på faktisk Jølles korma. Rykende varm. God den. Garlic nanbrød. Crispy. Det digg. Sånn som det var kyllingklubber, men nei. Det var vanlig kylling. Krydder ganske bra. Medium sterk, så jeg kjørte ikke på med sterkeste. Da hadde jo de... Altså, hadde vi kjørt sterkeste på denne strangen her, det hadde jo tatt liv av oss. Og jeg skal jo prate også. Jeg sitter og prøver å vurdere maten, så det greit at ikke jeg kveles heller hvor sterkt maten her. Skal prøve med saus og ris. Den var god, ass. Jesus Christ. Jeg liker indisk jævlig godt, tenker jeg, ass. Jeg skal bli vannmelon deres da. Får liksom ikke det helt å gå opp hvordan vannmelon passer inn her, men ja, ja. Da har vi ostenandrød. Jeg pleier alltid å gå for ostenandrød. Med ris og saus på, det en killer boys. Må alltid hente forsterkninger til den andre deres. Pimpe det opp litt. Disse kommer godt ut, ass. Det kan noe gjøre med at jeg jævlig sulten. Men dette var godt. Det var det. Vi har fått spist opp maten. Og din vanlige matvurderer hadde nok takket for seg, gått ut og gjort vurderinger, gitt seg nå halvveis inn, fordi ja, det var et stort måltid, ja, vi mette, ja, det greit å gi seg, men jeg gir meg faen ikke, jobben ikke finished enda. Med mitt gladiator mindset, så skal jeg vurdere hele stedet her, forrett i nanbrød, hovedrett i kylling og dessert.
Jeg gir meg faen ikke uansett om jeg må ligge I fosterstilling fordi jeg har så vondt I magen etter å ha overspist. Og det må ligge I fucking fosterstilling for å sove. Legge meg over skåla for å spy. Jeg skal fullføre trerettersen her. Dette stedet skal gjennomvurderes. Og det de små tingene det virkelig ligger, gutter. Her kommer desserten. Hvordan is var det? Det var hjemmelaget indisk is med pistasje og kardemomme. Og det de små tingene det ligger. Gå det extra mile. Det derfor jeg hadde vært... Altså hadde jeg levd for 1000 år siden, så hadde jeg vært en general for en eller annen stor armé. Men nå sitter jeg her da, og må spise fucking is foran dere. La oss se da. Han påstod at denne var hjemmelagd. Den ser ikke hjemmelagd ut. Den god. Og sånn en flak som kokosflak. Jesus, den var dritgod. Dette var faktisk en bedre is, ass. Jeg pleier ikke å like de isene restauranter lager. For jeg synes det blir for fucka. Jeg som en veldig sånn kommersmann når det kommer til is. Jeg liker Ben Jerry Cookie da. Det det jeg spiser. Noe Mövenpick. Hvis jeg har en sånn type dag. Men dette var digg, ass. Dette her, Julofinda, det må dere få på bøtte. No joke. Dette må på bøtte. Dette må dere få en liters bøtte og rett I butikk, for dette selger. Hvis dere vil hjelpe med å få igjen de prosessene, så ta kontakt. Regner dere med at dere finner mailen min, bare gå inn på Instagram-siden eller sånn, så finner dere mailen. For dette kan vi sammen lage på bøtte. Litt mer faktisk salt. Og jeg går inn og endrer litt i oppskriften. Kanskje litt kanel. Men ellers var det ikke opp. Nei, boys, han servitøren der var såpass positiv og energisk at jeg blir nesten litt forbannet. Når det så mye positivitet rundt meg, så trekker jeg bare mot det motsatte og bare kjenner det fyrer skikkelig I meg. Jeg har lyst til å kvele noe, liksom. Men jeg tror oppriktig ikke det var smøring, fordi han var ganske funny også. Han cracka en joke som var liksom ganske shitty, men så lo han så jævlig han. At det ble jo bare bra. Så mannen kjørte på med stand-up foran vårt, liksom. Og det må han kjøre shitløp, og det må du bare respektere, liksom. Nei, så jeg synes faktisk personella var ganske... Han klarte å ro seg greit ut av, selv om at jeg satt der forbanna og skula på han. Når han klakker sånne jokes og håndterer på den måten, så jeg var jævlig funny. Og maten var jævlig god, altså. Og det var ikke så alt for dyrt heller. Gjølle og jeg, to fullvoksne menn, sitter der og skal ha et godt måltid. Vi godt sultne, svære menn. For 1124 kroner pluss dessert. Og tre Pepsier hver. Da, det ganske billig, ass. Og det var digg også. Så dette blir en høy karakter, ass. 8-8, tenker jeg. 8-8, ja. Dette var godt. Dette var skikkelig godt. En indisk perle.